Kjære Ulf, gode FLT-ere, god jul alle sammen. Jeg hilser til dere i dag med et flott juletre i forbundsstyresalen til Fellesforbundet. Nå er jeg så glad for å sende denne julehilsen til dere, for nå når dere har meldt dere inn i Industriol, så samarbeider vi på både lokalt, regionalt, sentralt og også internasjonalt. Det er viktig, for vi er i de samme bedriftene, og da kan vi vise det mangfoldet det norske næringslivet har. Så vil jeg ha en siste appell, det er at 2019 skal vi også stå opp for de som sitter nederst ved bordet. Vi skal slåss for de som er i arbeidsmarkedsbedriftene, at de skal få et verdig tilbud, sånn at de kan få trygghet, stolthet tilbake, så de kan komme ut i det virkelige, ordinære arbeidslivet. Og da må vi stå sammen i kampen mot den f***-regjeringen som sitter nå. God jul!